åpner løpet dagen så blir en V5-4. 640 meter grunn i distansen, Øster Rennes, Stendron Nia Sol. Skyvinning av Alfastrug. Vi i gang med Veng Norges sitt løpet dagen så blir en V5-4. Stendron Nia Sol kjapp ut. Har fortsatt sine 20 meter til Duelding Tora som nærmer seg litt bakfra. Og ble det for nummer 8 Hilton Pham. Tredje er nummer 5 Irma, som innenfor seg har 3 Tunlykka. Inn på den første svingen igjen, Trondheim Sol, stikk foran to Elding Toran, der etter 4 Eldina Elken, som bak seg har 3 Tunlykka, stikket til 5 Irma, som bak seg har 9 Høybykrissa. Langstrakt felt holder bra fart, høyt om med nummer 1 Trondheim Sol, stikket foran to Elding Toran. Det er også de første fem, en Trondheim Sol åpner disse, etter 30,3. Drøy rundt igjen, Veng Norges sitt løp med nummer 1, Trondheim Sol i føringen. Trondheim Sol, par lengre fra 2, Elding Tora bak den 4, Eldina Elken, par lengre til 3, Tunlykka. Deretter nummer 5, Irma, som bak seg har 9, Høybykrissa, stikker til 6, Elding My, deretter 8, Hilton Pham, så har vi nummer 10, Ramtam Taramtata, som bak seg har 11, Mertvedt Edel. De der bak har mer enn 40 meter å hente på en Trondheim Sol som fortsatt er i føringen. 2, Elding Tora utespor, 4, Eldina Elken bak den, deretter 3, Tunlykka. Deretter frem på innerden blir Høybykrissa, som heter for seg 5 Irma, deretter 6 Elmi. Fortsatt en par lengder ned til de øvrige. Hvor nummer 8 Hilton Pham galopperer på 9, første 1000 etter 29,5. Med trykk fra 2 Elding Tora til en Trondheim Sol er fremme. 4 Elina Elkene med 3 Tunlykka angriper. På vei frem er også 5 Irma. Vi har 500 meter igjen til mål med nummer 1 Trondheim Sol som fortsatt holder stand. Og på vikende front overtager 2 Elding Tora. 4 Eldina Elken og 3 Tunlykka med 5 Irma bak disse, deretter 9 Høybykrissa, deretter 6 Elmy på vei frem er i køen 11 Mertvedt Edel. 2 Elding Tora har fortsatt gjort mye. Her i føringen ut mot oppløp på 3 Tunlykka er godt gående, 5 Irma kommer bak fra at nummer 11 Mertvedt Edel kommer lenge bak. Til på oppløp nummer 2 Elding Tora mot 3 Tunlykka, lenger ut 5 Irma, 11 Mertvedt Edel. Det er 5 Irma som har overtatt. 5 Irma, 3 Tunlykka, deretter 2 Elding Tora, lett litt åpning av 4 Eldina Elken, bakfra kommer 11 Mertvedt Edel, men det er 5 Irma, Eivind Gravdal mot seier nummer 3 for 5 Irma. 5 Irma som vinner foran 11 Mertvedt Edel, som en kjapp avslutning i kampen 3 Tunlykka.